Hallo dere, og velkommen tilbake til en helt ny video på min PT fotball. Dere, i dag tenker jeg da å reagere på en fotballvideo, og dere fant det på YouTube, en som heter da Hypnose Torgrim Holte vs. Norge U21. Og dere, det her da en fyr som heter da Torgrim Holte, som da tydeligvis en hypnotisør, som har da hypnotisert U21-landslaget til Norge. Og dere, jeg har egentlig aldri trodd på hypnose noen gang før, men jeg har en regel, og det at hvis noen klarer å hypnotisere meg, så kan jeg kanskje tro at det mulig. Så om dere klarte videoen, husk å like videoen og abonner på kanalen dere, så blir jeg superglad. La oss klare 1000 abonnenter før dette året her over. Ok, la oss reagere. Ok, så her, ja. Er du klar? What? Torgrim Holte versus Norge med en U21, ok. Alright. Jeg skal ikke si jeg ikke tror på ennå, jeg må først se videoen. Mitt navn er Torgrim Holte, jeg befinner meg nå på Marienlyst stadion i Drammen. Bak meg så har jeg landslaget i fotball, U21. Nå skal vi se hvordan hypnose fungerer på de når de skal spille. Dere, helt ærlig, jeg skal ikke være alt for slem, jeg tror ikke på det, ass. Ok, nå tar den der hypnose-greiene på han. Ok, greit. Norge har stolte tradisjoner med straffeskytere. Ja! Nå er det kjempespennende å se om fremtidens fotballspillere kan bli noe bedre med hjelp av hypnose. Johan Hove, Jørgen Larsen, hypnose på straffespark, ja. Ok, greit. Det kan være morsomt. Hvis det er ekte. Til slutt, hvem som skal ta? Så Johan, Jørgen. Jeg sitter først. Nei, da. Jørgen, Johan og Jørgen skal avgjøre hvem som blir Norges kommende straffeskyter. Ok. Jørgen, kom opp! Bro. Hæ? Han er jo her, da. What? Så nå har han liksom blitt hypnotisert til å bombe på straffesparket, er det det som er greia? Han bommer, eller om jeg er ikke sant. Var det for skutt, bro? Jeg vet ikke, ass. Ta det keeperen, er det han som skremmer noe? Keeperen? Åja, her er kanskje... Jeg tror han tatt så lurt at du tror at keeperen er skummel etter han, og at han ikke tør å skjønne. Bro, det her kan jeg ikke tro på. Hvordan kan du gjøre det her mot en annen fyr? Jørgen tror at ballen ligger 2 meter i venstre for straffemarket. Det er ikke mulig, dere. Helt ærlig, er det her mulig? Den er typiske knipse-greiene. Begge er nå hypnotisert til å tro at det er en kraftig påvirkning av alkohol. Ok, så nå tror du at det er fulle. Ok. Bro, det her er vanskelig å tro, altså. Så han har tydeligvis full. Ok, greit, altså. Ok, vær sånn hittil. Er det ganske... Det der gir mening, ass. Jeg vet ikke om det er en bra skuespiller eller ikke, men... Så dårlig. Jeg vet ikke om det bare er bra skuespill, om det egentlig er ekte, ass. Sånn, helt ærlig. Ergen litt til siden, og litt halvfull. Klarer ikke helt at det går rett frem, det er sånn typisk. Han skårte, faktisk. Gud, jeg vet ikke om dette er ekte, eller... Da skal vi se. Når Johan og Jørgen våkner, tror de at Botheim vil bli Norges nye straffeskyter, og om han skårer på sin straffe... Ok, greit. Ok, så om han skårer, så blir de... Blir de sure der? Han blir sur, ok. Kan du ikke skyte straffe? Han skårte jo! Kan du ikke skyte straffe? Oh, shit! Skjer noe? Jeg vet ikke om det er bra skuespiller, det er ekte. Altså... Han skårer. Han blir sur, ok? Det var det som var hele greia med hypnosen der, ok? Du kan ikke ta straffa! Du er ikke drit om du skårte, du kan ikke skyte straffa! Du skal ikke ta straffa! Dere, helt ærlig, jeg må si ting. Enten så er det dritbra skuespill, faktisk, eller så er det faktisk ekte.
Dere kommenterer I kommentarfeltet, hva tror dere? Tror dere det her ekte hypnose, eller tror dere det bare fake skuespill? Jeg vil egentlig se flere av de andre prøve seg også for å se flere folk, men siden bare de to her, så det litt sånn skummelt å tro om det ekte eller ikke. Men for dere, ja, kommenter om dere tror det ekte eller ikke. La oss gå videre. Hva skal du dreie på meg? Okay. Du, altså, jeg skjønner ikke. Nei, jeg kan ikke ta straffe. Da skal jeg da. Når du våkner vil du være overbevist om at deres kastemåte riktig. Ok, så skal jeg kaste innkast, ja. Ok, greit. Ok. Blir det ille, eller? Hva er greia? Det feil kast. Nei, det bra! Ja, det bra, ja. Det ikke riktig engang. Bro, what? Johan feil. Så sur. Det var et jævla bra kast. Men det var ikke peiling, det var et jævla... Det verste hadde... Ok, hør nå her. En ting jeg skal si til dere. Om det hadde vært fake, så hadde han smilt her. Altså, jeg tenker dere, for de kan jo ikke være Hollywood-skuespillere. Det ikke umulig. La oss se nå. Om du smiler, så det fake. Smiler de ikke, så det... Så kan det faktisk... Kan det kanskje være ekte, ok? Hvordan helvete ballen! Han smiler ikke? Han dødsseriøs. Det godt gjort. Han dødsseriøs faktisk dere, jeg skal være helt ærlig, jeg ikke så smil ennå. Ingen av dere har smilt ennå. Altså, dere helt ærlig, å være å le her jo helt sykt. Ja, jeg klarer det likevel. Ok, det der. Det var så bra, ja. De ler ikke, det som greia. Jeg vet ikke hva jeg skal tro, ass. Jo, han tror at fotballen veier flere tonn. Åja, ok. Ok, det var det som på starten av videoen. Ok, greit. Rett. Dere, det her kanskje ekte? Altså, de har ikke ledd en eneste gang de folkene som har blitt hypnotisert. Så det kan være ekte, altså. Skjønner du, han feiler han. Løfter han. Synes du det? dere, jeg vet ikke. Oh my god. Så dere, uansett, jeg vet ikke. Det var bra video. Morsomt det. Dere, jeg må bli hypnotisert for å kunne tro på det her, eller ikke. Så dere, uansett, om dere liker videoen, husk å like videoen. Kommenter om dere tror hypnose ekte eller fake. Og dere også, sist ikke minst, husk å abonnere på kanalen dere for flere slike videoer, og flere videoer ute på fotballbanen. La oss komme oss til 1000 abonnenter dere før dette året her ferdig. Så dere har gjort det, så takk for å si. Vi snakkes I neste video. Ha det bra.